Hallo, hallo, og hjertelig velkommen til en ny episode av Kanskje vi gjennomfører. I dag er det en, ja, jeg vil påstå at det er en veldig spesiell episode vi spiller inn i dag. Jeg legger vekt på vi, fordi jeg har med meg min aller beste venn, som heter... Åja, Philip. Philip, han heter Philip. Jeg synes at man ikke kan se meg smile. Du kan se deg smile deg? Nei, jeg smiler jo. Du har jo veldig pent smil, det skal du ha. Du er kjekk, du er snill, den tredje tingen bestemmer du. Slutt da. Den tredje tingen bestemmer du, du er kjekk og du er snill. Nummer tre er? At jeg er flink til å lage pannekaker. Flink til å lage pannekaker. Du er kjekk, snill og flink til å lage pannekaker. Yes. Grunnen til at det er litt spesielt at Philip er her i dag, og at den er her generelt, er jo fordi... Hele, håper å si, grunnpilaren til dette programmet her og serien og kanalen, det er Philip. Det startet jo som kanskje vi gjennomfører. Dette er første episode, den offisielle episoden for så ut nå. Jeg vil si det. Ok, du vil si det. Kanskje. Av kanskje vi gjennomfører. Men på grunn av at, ja, livet kom i veien og alt annet rart her å bli voksen og greier, så ble det bare til at jeg holdt kanalen. Men i dag gir vi det et forsøk, og vi prøver å spille inn en flunkende fersk episode som et brød av kanskje vi gjennomfører. Og vi skal spille Resident Evil. Philip har kontrollen, han kommer til å... Skal vi i hvert fall prøve å spille? Ja, vi får i hvert fall prøve å spille. Vi trykker New Game, og vi setter i gang med... Ja, vi har fått med oss at det heter. Resident Evil! Men først oppsynst da. How do you like your games? Oi. What? Dette er vel vanskelighetsgrader, da. Så ja, letteste. Like taking a walk. You can relax and enjoy yourself. If you know what I mean. For å la flyten gå så godt som mulig, så vil jeg ta nummer tre. Ok. Ja, det var absolutt dårlig. Approve. Jeg synes vi skal være hun, for jeg vet ikke hvem hun er. Du har jo Jill Valentine. Ja, ja. Men, det er bare det samme, men forskjellige skins. Så ny skin, gammel skin. Jeg vil ha ny skin, Chris. Ja, men jeg synes hun er pen å se på. Synes hun er pen å se på? Ja. Vet du hva? vi kan godt se badass ut også. Ja, fordi jeg synes han er ganske tøff. Ja. Fordi Chris Redfield, det er han som også er med i Resident Evil, liksom de nye. Ja, han 5 og 6 i hvert fall. Ja, nettopp. Det er da han liksom slår en stein med bare knyttneven sin. Det er det, ja. Stemmer. Ja, ja. Er det ikke sekseren? Husker du når det dukket opp på internett? At sex hadde så ut som en giraff som ble sugt av? Ja. Du kan putte det opp i skjermen nå. Der, ja. Veldig fint. Kjempebra. Ja, fordi det var sekseren. Så femmeren er det når de er i Afrika. Ja, jeg har ingen anelse hva sekseren er, jeg. Chris Redfield. Det var ny skin. Det er ny skin. Ja. Det er den nymoderne skin. Jeg tror kanskje vi skal sparke av det, så han ikke klarer å være stille. Ja, vi kan jo si at vi har jo Alfons med oss i rommet. Det er en kompis av Philip. Han piper litt noen ganger. Ja. Når han er sulten, da begynner han å pipe litt. Nei, han piper når han bare føler for det. Når man føler for det. Ja. Går det bra, Alfons? Ja! Så lyser du her i stemmen der. Ja! Ok. Du får bare henge bak der, da. Ja. Har du spilt det her før? Ja, men det er vel... 15 år siden nå, eller noe? Hvor gamle var vi da dette var på PlayStation? Oi, kom den ut sånn 97-98-ish, eller? Noe sånt, da. Ja. Nei, da tror jeg nok, fordi jeg spilte det aldri. Det eneste jeg husker er at faren min spilte det. Og det er en setning jeg sjelden sier. Hæ? Ja, faren min. Dette var et av de første spillene han spilte, sånn ved siden av Tetris og ja, Lemmings og greiene der. Men nei, pappa spilte Resident Evil. Det er enten en eller toeren. Jeg er litt usikker på hva det er for noe. Han spilte det, og det var den gangen pappa knakk en stol. Han var så redd. Pappa, han, ja, for dere som ikke har sett pappaen min da, så pappa er jo en stor mann da, vi kan si det sånn. Både fysisk og metaforisk. Det synes jeg hørtes veldig fint ut. Nice save forresten, tusen takk for at du redde meg fra å fornærme pappa. Pappa er jo stor mann, he's a great man, og han satt da oppe på en kontorstol når han spilte Resident Evil. Så var det i et eller annet punkt på spillet hvor du går forbi et bord.
Og da er det sånn at under bordet så er det en zombie, og han tar tak i beinet ditt. Og samtidig som han tar tak i beinet, så kommer det en sånn kjempelydeffekt da. Og da hoppet pappa bakover på stolen, og da la han så mye vekt bakover, så det knakk på midten, liksom under der du sitter da. Der knakk det bare. Så det er liksom det minnet jeg har av Resident Evil da. Det var ganske fælt. Oi, er det en hund? Det er en zombiehund, eller to. Åh, shit. Det er Jill Valentine. Det er Jill, ja. Oi. Det var fire. Wow. Hun driter i hund. Er hun kanskje immun? Nei, altså, jeg tror hun bare rett og slett er litt sånn grønn, og så vet jeg ikke om hun skal skyte på disse Oi. Ganske crazy hundene, eller... Ja, hun var litt rød. Come on! Skal han ha hatt en scene der i slow-mo? Dette er jo før i tida. I Resident Evil lore, hvis du er kjent med det. Veldig lite. Veldig lite. Kan du holde på å si filme inn? Er det mulig? Or... Det er starten på konspirasjonsserien, på en måte. Du har jo Resident Evil Zero, som er rett før. Rett før dette? Ja. Ok. Og så har du... Fordi her er jo Wesker fortsatt ansett til å være en god guy. Mhm. Og så finner man jo ut på slutten av spillet at he is a bad guy. Spoiler alert. Oi, spoiler alert. Er det en alert? Spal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 a. Hey Barry. Hey Barry. Det var dette spillet som hadde så utrolig bra voice acting Barry. Før. Where's Barry? Før? Ja, altså, de har vel remake av voice actingen til remakene, tror jeg. I hvert fall GameCube-remaken, tror jeg de... Eller har de det originale? Det har jeg ikke peiling på. Det vet jeg ikke. Men... For det er sånn, noen sånne ikoniske scener sånn, hvor Barry skal pikke en lokk eller noe sånt der. Pikk. Det er altså... Dirke. Ja, jeg må jo også si det om deg da. Jeg synes det er veldig artig. Engelske ord på norsk. Ja, det er en glede og en fryd å henge sammen med Philip. Vi henger ikke så mye sammen forresten lenger, fordi han bor i en annen by enn det jeg bor i, og vice versa. Så når vi først ses igjen, så er det veldig koselig. Men det var en sånn liten sånn bestevenn-digresjon. Det som er veldig fint med Philip er at han prater veldig mye engelsk. Det er jo veldig moro. Går sverdet rett gjennom ansiktet på den mannen? Enten så... Eller ved siden. Eller baken, jo. Ja. Nei, jeg tror det hele var baken. Det som er veldig koselig med å henge med Philip er at han prater veldig mye engelsk. Så du blir litt sånn språkforvirret når du er venn. Så det er liksom morsomt. Men du sa at voice actinga var veldig god i det gamle. Nei, dårlig. Dårlig? Dårlig, utrolig dårlig. Åh, ja, det var det du sa. Jeg sa sikkert god. Ja, jeg tror jeg kan ikke kontrollere ordene som kommer ut av munnen min. Nei, hvis ikke jeg er på engelsk da. Da er du veldig flink til å kontrollere dem. Men nei, det var veldig dårlig før altså. Ja. Ja. Og nå har jeg bare, jeg må finne ut. Da, sånn, jeg gjør det, og så kan jeg sikte, eller danse, og så er det jeg slår knappen. Ok, da vet jeg det. Den fungerer ikke, nei, den er låst. Men det originale spillet kom på PlayStation 1, ikke sant? Ja. Det ser jo veldig pent ut her, da. Synes jeg i hvert fall. Ja, altså, da har jeg jo, du har sikkert tatt GameCube Edition og så remasteret den igjen, da. Ja, fordi greia er at originalen er på PS1, ja. Så kom det en remake på GameCube. Ja, sånn som Snake. Twin Snakes, ja. sånn skikkelig remake. Ja, nettopp. Fordi mange kan jo argumentere for at Twin Snakes er på en måte et nytt spill til og med. Ja. På grunn av mengden nytt som er i spillet da. Alt. Ja, alt er jo nytt. Det er jo Metal Gear Solid 2. Og i hvert fall den scenen hvor Snake... Nei, ikke vi må prate om ikke et slik Snake. Rir en missil. Ja. Gjør det. Åh, ikonisk. Ja. Da er det sånn... Unnskyld, kan jeg få regninga? Unnskyld? Kan jeg få regninga? Stab! Shit, så det her vi liksom finner ut. Jeg vet ikke hva jeg skal trykke på. Oi! Jeg tror jeg skal bare løpe. Oi! Jeg tror meningen er at jeg skal bare løpe. Den der? Nei! Nei, den døra vil jeg til. De kameravinklene i det spillet. Åh, det er grusomt. Men det har i hvert fall ikke tank controls da, de har jeg gjort om. Sant. Så jeg kan gjøre sånn her.
Det kunne man ikke. Før så var det liksom den veien. Det husker jeg. Det husker jeg veldig godt. Da, fordi da hadde jo PlayStation 1 hadde jo ikke Twin Sticks. Den hadde ikke analoger. Nei, den første kontrollen. Ja. Fy faen, den var kul. Den var skikkelig kul. Det er jo det samme som den. Det er jo det samme. Ja, ja. Det er samme kontrollen. Uten analogen, så klart. Men ja, det var jo... Og... nei, fordi de la til den der analog-knappen da analogen kom. Stemmer, stemmer. Fordi da kunne du velge å slå av analogen, var det det som var greia? Det var det som var greia, ja. De hadde den jo på PlayStation 2 også, men den gjorde ikke noe der. Hadde de faktisk knappen, analog-knappen? På PlayStation 2-kontrollen. Men den gjorde ingenting. Ja, jeg kan ikke huske at den gjorde noe særlig. Så rart. Noen spill kunne du liksom velge å skru av analog-stikken, men... Ja. Tror det var noe som utviklere måtte... Som passer på å putte inn i spillet. Ja. Philip er jo pro-gamer da, forresten. Han er jo Norgesmester i Tetris. Sure. Nei, nei, ikke det. Ikke Tetris. Hva var det? Jeg var Norgesmester. Det var kult at jeg kunne... Wow! Hvorfor? Ja, ok. Jeg skal sikkert dytte den. Jeg går litt fra det. Nei, feil vei. Kanskje du kan dra noe? Aha! Eller kan du slåss med den hvis du vil? Jeg forstår. Se, er det greit at vi også forstår oss på at vi avslutter episoden her? Ja, det... Ja. Mens hun trekker litt vann. Mens hun trekker litt vann. Vil du si ha det? Ha det. Ha det! Shaparukana kiramasar, shaparakunamar, shigamaraku.